I den videoen her skal vi se på en av modellene våre og se på hvordan de er parametriske, hvilke parametre man kan endre. Så her har vi linjemodellen vår før den er gjort om til bjelka og før vi har satt på noder i intersections, sånn som her. Så nå er det bare en vanlig linjemodell. Og ja, her ser man da toppen. Parametrisk bilde, siden av langsida og kortsida der. Så måten man er parametrisk på, det er at man enten her kan endre avstanden mellom hver av søylene. Dette er avstandene ut fra Solibri-modellen, men vi kan endre avstanden mellom dem sånn. Eller så kan vi endre vi kan gangen med 0,5 til 2. Den her. Og så får vi da generelt den. Da endres alle avstandene samtidig. Her har vi da brukt Colibri Iterator for å gjøre den jobben for oss. Mens vi kan gjøre andre ting mens den driver å endre. Det samme kan man gjøre med søylene i y-retning. Og med etasjene.